Hei og velkommen til denne samtalen, dette panelet med en gjest i vår teknologipolitikk-event. Denne gangen får jeg lov til å snakke med Astrid Hoem, som leder i AUF, eller da Arbeiderpartiets ungdomsforening. Forening. Fylking står det faktisk for, fylking, som en kampformasjon. Ja. Nydelig. Velkommen, Astrid. Vi har snakket sammen før, og da tror jeg vi snakket sammen egentlig nøyaktig etter at du har blitt leder i da unge arbeiderpartierne. Og da, det var 2 år siden? Ja, ganske nøyaktig 2 år siden. Jeg ble valgt for første gang. Ja. Og mitt første spørsmål til deg egentlig, hadde du noen anelse hva du gikk til og hva slags tid du gikk til? For noe større omstillingsmuligheter, men også utfordringer, har vi vel ikke sett på kanskje 100 år? Ja, altså, jeg visste jo litt hva jeg gikk til, fordi jeg hadde vært nestleder i 2 år før, og jeg håpte jo at vi skulle klare å vinne et stortingsvalg, og at det kom til å bli en stor omstilling for AUF på den måten, gjennom at vi skulle gå fra å være et opposisjonsungdomsparti til et posisjonsungdomsparti. Men, og koronaen var allerede kommet når jeg ble valgt, men jeg tror ikke jeg kunne forestille meg at man kom til å stå i så krevende politiske tider som det vi gjør akkurat nå, med krig på kontinentet, med at klimakrisen som vi vet vi skal nå, med ettervirkning av pandemien, med en energikrig i tillegg til den faktiske krigen som foregår på bakken i Ukraina. Så det tror jeg, ja, det hadde jeg ikke forventet det hele tatt, så det er nok annerledes enn jeg så på meg. Hvis jeg kan komme med litt sånn politisk amatørposisjonering her. Jeg husker at vi har kritisert den forrige regjeringen en del for visse ineffektiviteter i håndtering av pandemien, selv om vi gjorde egentlig en fantastisk jobb sammenlignet med veldig mange andre land. Nå hører jeg ikke så mye kritikk i forhold til egentlig ganske mange voldsomme ting som deres regjering gjør nå, men er det sånn at vi må rett og slett ta oss litt sammen når vi alle skjønner at nå det skikkelig krevende tider og nå må bare alle koster til og vi må jobbe sammen? Eller litt sånn politisk, har du inntrykk at vi håndterer dette bra og samlet? Ja, egentlig i størst grad at det blir håndtert ganske samlet, og så er det jo, nå skjer det mye på den liksom utenrikspolitiske scenen, som gjør at også flere partier engasjerer seg i utenrikspolitikken, og det er mye mer debatt om det. Men jeg tror alvoret har segget innover folk, i hvert fall merket det veldig min generasjon, da, at jeg tror den følelsen av at alt gikk i riktig retning i verden, altså jeg meldte meg ned for 10-12 år siden, da var alt vi snakket om var at det ble flere og flere demokratier, flere og flere kvinner fikk utdanning, vi hadde reddet oss hornlaget, altså ting gikk i riktig retning da. Mens nå er det AUF-erne som melder seg inn i dag, snakker jo om krigen i Ukraina, det som foregår i Iran, de snakker om klimakrisa, om etter pandemien og redd for at de skal bli den første generasjonen som får færre muligheter enn foreldregenerasjon. Så jeg tror den fremtidstroen er veldig annerledes nå enn bare for kort tid siden. Ja. Ja, jeg tror også at dere første generasjon på lenge, hvor vi ser at økonomiske utsikter og vekstmulighetene generelt kanskje dårligere for kommende generasjon enn for min utgående generasjon, eller sittende generasjon om du vil. Og det må vel også skape en ny sånn politisk sense of urgency, litt godt også. Ja, altså jeg tror i krisetid så blir jo politikken enda viktigere da, fordi at man er nødt til å prioritere. Vi er nødt til å bruke mindre oljepenger nå, fordi at vi er nødt til å trygge økonomien i Norge. Og da er det hva man prioriterer å bruke de pengene på. Det blir jo på en måte litt mer interessant da, fordi at man ikke bare kan pøse på med mer penger, men man må faktisk prioritere hvor man bruker pengene og hvor man henter dem fra. Og så tror jeg for unge så føles det helt sånn avgjørende for hvordan våre voksenliv kommer til å bli da, de politiske valgene som tas i dag. Ja. Veldig spennende, og der det egentlig noen store muligheter også, både for Norge internasjonalt, som jeg håper at vi kan snakke litt om, og egentlig i innovasjonskraften, både relatert til grønn omstilling, men også, altså jeg tror da at det 2 superkrefter, kan legge til en tredje etter hvert, som påvirker egentlig all den utviklingen, og så kan du si at det ikke det som har forårsaket krigen i Ukraina, men indirekte så vil jeg påstå at det har hatt en effekt på det også. Og det da kampen for bærekraft, eller bærekraft som en drivkraft da.
og digitalisering og all den teknologiske utviklingen som en drivkraft. Og digitaliseringen skaper nye effektiviteter, steder vi ikke visste det kunne liksom endre seg, måten å jobbe på, måten å drive med krig på, måten å drive med samfunnsstyring eller utvikling på. Og der er det kjempestore muligheter for de som tar dem, men vi må ta dem i fellesskap. Ikke sant? Og det er en sånn stor politisk greie. Og så er det dette med krig og konsekvenser av klimaendringene. Altså, Ukraina ville kanskje ikke skjedd, hadde ikke vi vært så oppslukt av våre egne problemer under pandemien. Men så henger dette her også sammen med at landene begynner å bli bekymret for mattilgang, for alle mulige på en måte, sikkerhetsdimensjoner. Så der synes jeg din generasjon er også mye flinkere til å presse gjennom denne her sense of urgency og nødvendighet av å tenke på klima i et større perspektiv enn liksom CO2-fangst eller... Men hvis jeg nå slutter å prate og lar min gjest kanskje kommer til ordet, hva tenker du er den viktigste effekten rundt klimarelatert omstilling og kanskje utvide det til bærekraftsrelatert omstilling? Jeg tror det litt sånn at vi har visst om klimakrisa hele tiden. Da. Vi har visst at den kommer, vi har kunnet ha planlagt for det. Pandemien hadde vi ikke planlagt for. Krigen i Ukraina kunne vi ikke forutse at kom til å skje, bare for litt over et år siden. Mens klimakrisa ligger jo der hele tiden, selv om det foregår veldig mange andre kriser som vi også er nødt til å løse, både nå med krigen i Ukraina, den økonomiske situasjonen, ettervirkningen av pandemien, så kan vi ikke miste synet av det å klare å kutte nok klimagassutslipp, for hvis vi gjør det, så kommer vi til å stå i en enda mer krevende situasjon om veldig kort tid. Vi er jo allerede der at klimakrisa kommer uavhengig av hva vi gjør, og så er det hvor stor effekten skal bli av den vi nå egentlig avgjør, og klarer vi å nå klimamålene våre, så blir effekten mindre enn worst case scenario. Og det skjer jo allerede nå. Man ser jo tørken som har vært i Europa i sommer, man ser ekstremværet som har vært ulike steder. Klimakrisen er allerede, så vi må slutte å snakke om det som nå vi skal gjøre fremover, og nå vi faktisk må gjøre her og nå. Og der er det jo ganske mange bedrifter som allerede er i gang med å omstillingen og vri seg om, men det går rett og slett ikke raskt nok, hverken i politikken eller i næringslivet, eller blant oss folk og valgene vi tar i hverdagen. Da. Og, men dere sier at, for det første, hvis vi bare går tilbake til en sånn stordeling, man har sluttet å snakke bare om E-environment i disse Sustainability Development Goals. Nå snakker man om ESG, Environment Society Governance. Så kan vi komme tilbake til society som sosial bærekraft. Og så kan vi komme også tilbake til G-en som er governance, som jeg tror det er dere politikere som kan hjelpe oss med. E-environment, den dreier seg ikke bare om klima, men også om naturmangfold og altså vannkvalitet, plast i havet. Og mange av disse her målene er i konflikt med hverandre. Altså for å maksimere grønn energiproduksjon, så må man kanskje offre litt naturmangfold noen steder, ikke sant? Og jeg har inntrykk at vi har også innsett at det er ikke bare å si maks på alt, men at man må finne gode prioriteringssammensetninger. Da. Hvordan kan politikerne hjelpe oss med det? Jeg tror på ene siden, som du sier, da, at ofte savner klima og natur i konflikt, men det er også fordi at vi ikke har brukt de politiske virkemidlene vi har. Når vi skal bygge nye vindmøller, så er det ikke sikkert at vi skal gjøre det der det allerede er en del rødlistearta. Det er andre steder vi også kan bygge de vindmøllene. Vi kan gjøre det på en måte som gjør at folk føler mer eierskap til det, gjennom at konsesjonsrundene var jo veldig langt tilbake i tid når det ble gitt, og så bygges vindmøller nå, og så er det kanskje bestefaren din som satt og vedtok det i kommunestyret, og du har ingen kjennskap til det, og så kommer det rett ved siden av der du bor. At folk liksom er nære eierskap, og de skattegrepene man også gjør nå, der man ser at man får mer tilbake i samfunnet for å bygge ut, da. At det er den samfunnskontrakten at bruker du av naturen her, som er et minus, så skal man også oppleve at man får tilbake nettopp av det man bruker av naturen. Men det er krevende politiske spørsmål, og vi kommer ikke til å lande 100% riktig hver gang, fordi det kommer ikke til å være mulig. Men vi må klare å ha de to tankene samtidig, for vi står både i klimakrise og i naturkrise, og vi er nødt til å klare å løse begge to. Ja.
Og så har Norge kanskje noen unike muligheter og utfordringer. Der snakkes det nå veldig mye om flytende vind og nye former for energiproduksjon som kanskje vi kan ta noen læringer fra oljesektoren over, og så med hele supply-industrien og så videre. Hva tenker du om muligheter for utvikling da, industriell utvikling? Altså, jeg tror det muligheten enorm. Jeg bruker ofte å snakke om klima på to måter. Det ene som vi alle er klar over. Vi er nødt til å kutte halvparten av verdens klimagassutslipp i det her tiåret. Og det er en kjempestor oppgave. Men hvis vi ikke gjør det, så er det både dårlig for klima, men det er også dårlig for norsk industri. For hvis ikke vi er dem som er leder fram i det grønne skiftet, og dem som får lov til å levere løsningene som den energinasjonen vi er, det er på havvind til sjøs, på hvordan man kan elektrifisere enda mer, på hvordan man bygger ut fornybar energi og gjør det på en skånsom måte. Hvis vi ikke leverer det, så kommer vi ikke til å få lov til å levere tjenestene på andre siden av grønne skiftet. For den omstillingen som foregår nå, både der Europa skal omstille seg bort fra russisk gass, men også over til fornybar energi, den må vi lede i front, for hvis vi da havner bakpå i konkurransen, så taper vi økonomisk og arbeidsplassmessig på det, i tillegg til klimamessig. Ja, det er veldig spennende akkurat det du sier også om på en måte, internasjonale behov. Da. Et eller annet sted nylig så har jeg hørt at 80% av de beste vindfeltene der det går an å bygge ut ligger på dypt vann. Og der går det ikke an å bygge disse her øyene som Danmark driver med på vindøyer, altså, eller near shore. Eller, altså dette her er flytende vind, og dette ligner ganske mye på flytende oljeplattformer. Mm. Og vi er verdensmestere, men den posisjonen må tas på en planlagt måte. Ja, helt enig. Og det er jo der vi er så heldige at vi har verdens beste fagarbeidere, at vi på 60-tallet turte å tenke stort at der skal vi levere norske løsninger på, og norske bedrifter skal bygge kompetansen. Sånn må vi også tenke nå, og det er jeg jo veldig stolt av at vi skal bygge ut like mye havvind som det vi har egentlig av energi i Norge allerede i dag. Men det er viktig at vi bare kommer raskt i gang med, for hvis ikke så er det er jo en konkurranse som alt annet det også. Og jeg håper at Norge også skal være en ledende energinasjon på andre siden av oljealderen også. Og da handler det om grønn energi. Gir oss også en slags retningssans og kanskje motivasjon da, til å drive med denne energitransition som du beskriver. Og en ting at det er masse jobber for våre gode ingeniører og hva skal jeg si, folk med masse data, kunnskap og cybersecurity, men du nevnte fagarbeidere, og jeg har lyst til å bare gi deg et lite innspill der. Noe av det mest inspirerende Learn gjør, det er samtaler med fagarbeidere om innovasjon. Fordi vi teknologer har vært litt sånn nesten aggressivt elitistiske på at dette her er for de som kan masse data, ikke sant? Så har vi snakket med norske Skogskogn fabrikkarbeidere. Og en ting er robotisering, men de ser at det er bare mer å gjøre med mer spennende arbeid og med mye mer effektivitet for dem. De har lyst til å lære, og de er kjempeflinke til å lære. Mm. Og så er de veldig åpne på at de vil vite hvordan bærekraft speiler seg på deres konkrete arbeidsoppgave og arbeidssted. Ikke sant? De vil ikke ha sånne abstrakte greier om et eller annet fint og grønt. De vil vite hvordan stopper vi utslippene, halverer vi utslippene, gjenbruker materialer. Og det konkrete er de veldig, veldig sultne på, og det er utrolig viktig å måtte hjelpe dem med denne læringsreisen nå. Mm. Helt enig. Og jeg tror det ligger enorme muligheter. Det at vi har verdens grønneste aluminium, der vi har aluminiumsfabrikker rundt omkring i Norge som er best på å levere grønt, det viser vi jo når man skal bygge enda grønne biler og hvert eneste utslipp teller, så vil jo bilprodusentene etterspørre hvor er det man produserer den grønneste aluminiumen. Og da vil det være på Sunndalen eller andre fabrikker vi har her i Norge. Og det samme må man liksom tenke overalt da. Og de aller fleste i Norge som jobber direkte inn mot olje og petroleum jobber jo ikke på norske plattformer. De jobber i leverandørindustrien med å levere produkter til plattformen. Det kan være overflatebehandling, det kan være kjetting, det kan være alt det liksom, vi har spesialisert oss på å gjøre langt ut på Nordsjøen under veldig vanskelige forhold. Og der kan jo også bli de beste som leverer overflatebehandlinger på offshore, andre offshore-installasjoner, sånn som havvindmøller. Der kan vi bli de beste på å levere kjetting som skal brukes andre krevende naturområder. Og det er sånn vi må tenke hele tiden, fordi at nå kommer mer og mer av næringslivet i hele Europa og i verden til etterspørre hvem er det som leverer det med minst utslipp. Og da er det dem med minst utslipp og høyest kvalitet som får lov til å levere produktet. Og det bør være oss. Ja,
Og jeg tror at dette her også en sånn internasjonal styrke, som du sier, som vi bør markedsføre kanskje enda sterkere, fordi det vi eksporterte i oljegullalderen egentlig kunnskapen om å bygge disse ekstreme plattformer, og nå kan vi eksportere kunnskapen om å forbedre fabrikkene på ganske mange områder, og jeg tenker også på Elkem og Hydro, nå nevnte du aluminium og Yara, utrolig mange steder hvor Norge gjør, hadde Norge bare visst det Norge vet og vært litt stoltere av det, ikke sant? Og det starter med alle disse fantastiske fagarbeiderne våre. Og dette bringer oss egentlig litt til den andre type, for vi har snakket litt om klimarelatert bærekraft, en environment, og der har vi egentlig ikke snakket oss ferdig med alle disse flodene som vi ser i Bangladesh og stormene i Florida, og så naturen biter tilbake, begynner å bite tilbake skikkelig, ikke sant? Og hva det betyr for Norge i form av hvordan fikser vi det her, og hvordan forbereder vi oss på den tiden da. Men vil du si noe om det, Astrid? Ja, og det ene er jo at litt her også, da, for å være litt ærlig, så kommer Norge til å være et av de landene som er heldig, så vi kommer til å bli kanskje i minst grad da, påvirket av den globale oppvarmingen, og derfor har vi et ekstra stort ansvar også. Og jeg frykter jo nå at vi kan stå i en situasjon der i sum, da. Under pandemien så var vi veldig opptatt av å karre til oss alle vi kunne av vaksiner, mens vi vaksinert tredje dose, så har mange ikke fått satt sitt første stikk i afrikanske land. Nå når krigen i Ukraina foregår, så ser vi et land etter land i Europa kutte i egne bistandsbudsjett, fordi at man må bruke pengene på hjemmebane og her i Europa, og det er jo riktig å være med å støtte ukrainere, men vi må klare å ha begge tankene i hodet samtidig. Og så på toppen av det hele, så får du klimakrisen, som også vil ramme dem som har sluppet minst utslipp allermest. Og det jeg er bekymret for er jo det ene, den sånn rene internasjonale solidariteten at vi skal stille opp fordi at det er riktig å gjøre, men også litt mer sånn kynisk rett ut at vi også er nødt til å stille opp, fordi hvis man opplever at Vesten trekker seg unna, at vi liksom har flyttet opp og skommet av kaka og lappet seg hele tiden, og så er det vi som trekker oss unna når det blir vanskelig, så skjønner jeg også at man snur seg og ser hvor annet kan vi skje. Kan vi skje til Kina? Kan vi se til Russland? Kan vi se til andre land som kanskje vil bidra i en større grad? Og vi står også i en verdikamp i verden, der vi ikke har råd til at Vesten nå snur ryggen til andre som har, trenger at vi også ser de vanskelige og krevende situasjonene de står. Ja, men du er politiker, Astrid. Hvor lett er det å argumentere for at man skal dele med eksterne når vi sliter internt, da? Hvordan, eller er det kanskje noe generasjonelt der også, eller? Jeg tror det alltid har vært mer krevende å argumentere for hvorfor man skal bruke mer penger, for eksempel på bistand, når man opplever at hverdagen blir også vanskeligere i ditt eget hus da, og rundt ditt eget middagsbord. Men samtidig så tror jeg folk er grunnleggende solidarisk, og at det nesten er mer sånn politisk problem enn en sånn folkeproblem, for jeg tror folk flest er enige sånn, ja, vi må bidra internasjonalt, men så er det kanskje politikerne som blir litt for redd for å ta de valgene, og at det også er en politisk ansvar å si som vi har noen prinsipper vi har lagt til grunn, så mye gir vi bistand, så mye bidrar vi utad, og de er laget på enkle dager, men de er jo laget for å holde også når det er mest krevende, og hvis vi begynner å rykke med de prinsippene når det er mest krevende, så har vi jo egentlig ikke prinsipper, da har vi jo bare gjort noe vi holder på med når det er som enklest mulig. Ja, ja. Ok, og så nå har vi begynt så vidt å snakke om omfordelingen egentlig, og jeg tenker at politikk dreier seg til syvende og sist grunnleggende om omfordeling og kanskje posisjonering. Og vi har snakket litt om internasjonal omfordeling, og der hørte jeg et så utrolig kult sitat nylig, jeg vil bare slenge det inn på bordet nå. Det var noen, en politiker, det er en veldig fin bok som heter The Fourth Turning, som snakker om disse sykluser, altså med måtte, vekst, modenhet, alt for billige penger og revolusjon gjennom alle tider, og de argumenterer at vi er nå i en sånn fourth turning igjen. Da. Og jeg snakket med noen i Sibir, en sånn ordfører eller noe sånt nå, som skrøt om hvor fantastisk det blir i Sibir når man kan snart begynne å dyrke appelsiner, helt til noen minnet ham på at du må kanskje dele de appelsinene med ganske mange mennesker som kommer til å flytte dit fra ekvatorielle breddegrader, for der vokser det ikke appelsiner lenger, ikke sant? Så problemene sprer seg, og det finnes ikke noen murer som kan liksom isolere oss.
Og så det derfor vi hjelper kanskje også for å, hvis man skal være veldig kynisk, hjelpe folk å kunne ha det relativt greit der de er. Mm. Men det også en omfordeling mellom generasjoner, og også en omfordeling mellom klasser i Norge. For hvis vi skal være ærlige om effekten av digitalisering og den ekstreme teknologiske utviklingen som vi i nå, så har det skjedd en stor polarisering. Mindre i Norge enn i USA, men de rike har blitt rikere. Og de som ikke er de mest kunnskapsrike og så videre, risikerer å falle enda lenger bak. Ikke sant? Jeg tror at omfordeling og dette her med å være til for hele landet, alle i arbeid og alle skal med, det veldig sånn, grunnleggende for dere. Og hvordan tenker dere på en fremtidig rebalansering? Altså, jeg veldig stolt av en del av de grepene som blir gjort i statsbudsjettet nå, for jeg mener for eksempel når du bruker norske naturressurser som vi eier sammen, som fisken eller havet eller vannkraften vår, så skal du også skatte tilbake til det. Og nå ser man jo at man gjør en del omfordelende grep i skattesystemet, gjennom at de som driver med oppdrett i norske fjorder, de skal betale mer inn til fellesskapet. Det mener jeg helt riktig. Og så er utfordringen da, at du ser jo at alltid kristig at forskjellene øker hvis du ikke politisk klarer å gjøre noe med det. Og en ting er de forskjellene man ser mellom liksom alle folk, men forskjellen mellom generasjonene nå blir ganske stor, for den forskjellen på å være utdannet innenfor et yrke der man skriker etter arbeidskraft, og der de kan gi deg en bonus for å jobbe et ekstra år når du 25 år, og da kanskje har råd til å få kjøpt sin første leilighet, og det å være sykepleier, det lønnsveksten ikke vil gå like raskt, fordi at man har et annet system for lønn, og har råd til å kjøpe 1,4% av boligen i Oslo, det vil jo forplante seg resten av livet. Den personen som har kommet inn på boligmarkedet i en alder av 25, som opplever at det er så stor etterspørsel etter arbeidskraft akkurat nå, at man nesten kan stille hvilke krav man ønsker, og den som ikke har råd til å komme inn på boligmarkedet. Og der tror jeg vi er nødt til å gjøre enda større grep, da, fordi jeg tror ikke at det er sånn at vi kommer til å klare å kutte oss inn i fremtiden. Det har vært mer krevende økonomiske tider samtidig som man har bygget ut velferdsstaten, og vår generasjon forventer jo egentlig bare å kunne ha den samme tryggheten som foreldregenerasjonen, og da må man sørge for at man også klarer å omfordele mellom generasjonene. Og det er litt vanskelig å få gjennom politisk kanskje før folk har innsett at vi går mot en demografi som blir kjempevanskelig. Og så vi har gått fra en pyramide, ikke sant? Hvor de eldste er det færreste av, og så videre, til en slags sopp da. Mm. Hvor det blir rett og slett for mange av oss gamle om 10, 20, 30 år. Mm. Ja, og det mener jeg ikke nødvendigvis er liksom bare en svakhet. Da. Vi snakker ofte om eldrebølgen som er fælt som liksom skyller over oss, men jeg tror det er viktig at vi hele tiden klarer å ha den generasjonskontrakten i mente. Da. I Norge er vi enige om at du jobber når du er arbeidsfør alder og betaler for både dem som er yngre enn deg og eldre enn deg, men det må også være når vi kommer. Og jeg tipper at jeg kommer til å ta ut pensjon etter kanskje 4-5 pensjonsreformer til. Og da den stabiliteten og tryggheten som også min generasjon forventer å få, den må vi klare å danne grunnlaget for, selv om det kommer til å bli flere, også når vi blir eldre. Ja, men du Astrid, kanskje den største utgiften på statsbudsjettet er helsa vår. Mm. Og det er klart at den kostnaden, og vi kan effektivisere gjennom det, at folk bor hjemme lenger, at vi gjør noe på video, at vi liksom effektiviserer helsebehandlingen vår gjennom personalisert og distribuert helsebehandling, men likevel, jo lengre vi lever, jo mer koster vi helse. Så det er noen veldig krevende samtaler om velferdsstaten som må tas også? Ja, så tror jeg man har mye å hente inn både på forebygging, og så vet vi jo at helse og økonomi henger sammen. Da. Så det å oppleve at du ikke har penger som strekker til i slutten av måneden, det går utover den psykiske helsa di. Man har jo gjort sånn forskning på det man har sett på folk som har det veldig vanskelig, og samtidig sett på økonomien. Og for dem som hadde en veldig krevende økonomi, så ble det enklere å deale med det andre, så snart du følte at liksom, hverdagen din gikk rundt, da, og du hadde råd til mat på bordet, at du slapp å konstant gå rundt og tenke på penger. Og jeg tror av og til at vi ser liksom, forskjeller og velferd og helse hver for seg, mens det egentlig henger ganske mye sammen, fordi vi mennesker er jo også kompleks. Og det å oppleve at du ikke har et trygt sted å bo, det å oppleve at lønna ikke strekker deg, det går utover både den fysiske, men også den mentale helsa di. Så jeg har tro på at å få ned forskjellene også spare oss penger på andre siden, fordi at det også er forebyggende.
i at man skal ja, forebyggende for helsa. Og så kommer vi sikkert til å stå i krevende diskusjoner, men jeg har fortsatt tro på at velferdsstaten i sum er billigere enn å ikke gjøre det. At det at vi liksom har folk som kan passe på ungene våre i barnehagen, som gjør at kvinner jobber, og at vi har enda flere kvinner som bidrar inn i samfunnet, eller at vi har røse ordninger på at det å velge å studere, velger du helt fritt selv, og da kan du få uante muligheter. Altså, jeg tror det fortsatt gir mer tilbake til samfunnet enn det koster, og at det ville vært veldig mye dyrere å skulle ha kuttet det sikkerhetsnettet som vi har. Du Astrid, denne her samtalen hadde vi egentlig opprinnelige planer om å publisere sånn ganske parallelt med Arendalsuka, og da hadde jeg lyst til å spørre deg hva er det vi burde ha snakket om der, som vi ikke snakker om nok. Men nå skal du ha en stor samling om kort tid, så hvis jeg stiller det samme spørsmålet nå, hva er det viktigste du mener at vi burde snakke om nå, politisk? Jeg mener, vi snakker ofte om den store klimakuttene, og det er riktig, hva skal vi gjøre frem i tid for at vi skal klare å kutte masse med klimagassutslipp, om det elektrifisering av sokkelen eller havvind, men vi snakker for lite om klimagassutslippene år for år, og skal vi nå målet vårt om 55% kutt i Norge innen 2030, så teller dem også, da må vi kutte hvert eneste år. Så hvilke kutt er det vi kan gjøre hver eneste dag som gjør at vi ser at klimaregnskapet går riktig vei? Kan bare vise deg et lite poeng i den retningen. Jeg leste nå nylig et veldig fint artikkel i Economist om hvordan store bedrifter, overskriften var All Talk, No Trousers, altså at de snakker mye om bærekraft, men at de kanskje ikke gjør så mye i praksis, og de sier at det finnes masse sånne Bank of England har laget en sånn gruppe av forvaltere og, som forplikter seg da, til noen felles mål. Men bare en femtedel av de største bedriftene i verden som har forpliktet seg til å kutte, enten halvere eller kutte helt ut utslippene sine innen 2050, har noen konkrete mellomlang mål. Ikke kortsiktige mål i år, men vi har ikke engang en plan for mellomlang sikt. Man sier at vi skal kutte, halvere innen 2050, men det er litt sånn følelse av at vi dytter det problemet litt sånn foran oss, da, for det er lenge til 2050. Og det tror jeg også med alt med å offentliggjøre og ha hatt transparens rundt det, fordi det, litt, det skjer jo på flere områder enn klima, da, at ofte at det en, kan være en god markedsstrategi å være med om det er liksom pride eller likestilling. Jeg har sett en sånn Twitter-konto som legger ut på PayGap, alle de bedriftene som hele tiden skriver om at de er så opptatt av likestilling, og så viser de hva kvinnene får lønn versus hva mennene får lønn i den aktuelle bedriften. Og da har man snakket mye om likestilling, men realiteten kjenner jo alltid, nesten alltid menn bedre enn kvinner. Så det er noe med den transparensen også, da, at man faktisk kan sjekke ut det, sånn at det ikke bare er en markedsstrategi å snakke om et grønt skifte. For det er jo jeg bekymret for også, at det selv, men så må det i realiteten være kuttet, hvis ikke hjelper det jo ingenting. Og der gjør dere ganske mye spennende, både i Norge og internasjonalt, med den nye åpenhetsloven, og liksom det kreves av bedrifter. Det er ingen som vet helt hvordan de skal rapportere på det foreløpig, men til slutt så blir vi flinkere til å si hva vi faktisk gjør. Ja, og jeg tror nå når statsbudsjettet ble lagt frem, så la man jo for første gang også frem det grønne bok, som på sikt skal bli et klimabudsjett. Og det er jo en vei fortsatt til det, et liksom ordentlig godt styringsverktøy. Men bare det at staten har startet med å si, nå skal vi også forhandle på klimagasser på samme måte som vi forhandler i kroner og øre, og vi skal ha en egen grønn bok der vi ser hvor klimagassutslippene våre er, og hvor vi må hente dem. Det tror jeg jo også kan være nyttig verktøy for flere bedrifter når man faktisk klarer å finne måter å regne på klimakutt på, fordi utfordringen har også vært at det ikke alltid er så enkelt. Da. Det er ikke like enkelt som å telle kroner og øre. Nei, ikke sant. Veldig spennende. Astrid, tusen takk for en veldig hyggelig samtale. Noen avsluttende ord, sånn, litt sånn veien inn i 2023. Vi går inn i et år hvor det kanskje blir økonomisk volatilitet og mye annet volatilitet. Hva, bortsett fra klima, hva tenker du at vi bør passe på? Jeg tror vi må passe på at vi klarer å beholde håp, egentlig. En av mine største bekymringer er at vi lever i så usikker tid at det kan være sånn at det føles som håpet nesten bare det er ikke vits å ha håp, fordi at det bare skrives rundt deg, det skjer rundt deg, du får ikke styrt noe rundt deg, du klarer ikke å stoppe krigen i Ukraina, du klarer ikke å endre de økonomiske forutsetningene. Men til det så sier vi i hvert fall ganske tydelig i AUF at det er jo alltid folk som har forandret verden, det er alltid folkelige bevegelser som har skrevet historie, og selv om man kan føle seg som en veldig liten del av det, så kan man være med å bidra da. Og hvis vi som fortsatt lever i et av verdens rikeste land, som er best stilt
både for å klare klimakrisen, for å klare den økonomiske situasjonen vi står i, miste håpet. Så det et ganske dårlig signal til resten av verden, som fortsatt hver eneste dag står opp og tenker at i morgen kan bli litt bedre enn dagen i går. Du, det var et kjempefint poeng, og jeg tror det å hjelpe hverandre også, å holde på håpet og finne retning i kaoset og hvis vi satser på det, så vil det holde oss busy nok, og det kommer alltid gode resultater ut av det til slutt. Ja. Tusen takk for en god samtale. Takk selv.